God morgen, her er Vera fra Samegel. Ja, dere ser hvordan det ser ut. Det er mandag, og da kommer som regel alltid finværet. Finværet kommer alltid på vanlige hverdager. Helgene så er det alltid overskyet. Det kommer være litt slør i dag, men det overlever vi. Temperaturen kommer opp mot en 25, kanskje 26 grader i dag. Jeg skal ikke klage på det, tror jeg. Så, ok. Ha en riktig fin dag, folkens. Så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Ja, hei, Oa. Her er det motsatt. I går hadde vi en flott dag. I dag så blir det... Ja, det blir vel en 5-26 grader og skyet vær, som dere ser. Og så skal faktisk temperaturene dette ned mot utrolige kun 20 grader. Vi skal ha flere dager med 20 grader. Så skal det gradvis bli bedre igjen da. Spanske meteorologiske byrået sendte ut en melding for sommerværet som vil sjekke på at det er det mest oppløftende jeg har sett. Kan du ta den med på spansk her nå? Så kan du se om jeg kan klare å få til og så få oversatt den til norsk også, for dere som ikke forstår det da, men først til spansk, og så prøver jeg på norsk. Her er langtidsvarslet for hele sommeren. Og ha en riktig god dag til deg med skyene i, eller fine vær i San Miguel, og alle her i Mérida som får tilskyet nå kun 20 grader, kun 20 grader de nærmeste dagene. The heat is on. Stay.